En person trenger i snitt 2000 kalorier om dagen. Men dette varierer noe, avhengig av alder, kjønn, vekt og fysisk aktivitet. Det vil si at noen trenger mer, og noen trenger mindre. Her ser dere to dagsmenyer på ca. 2000 kalorier. En usunn variant og en sunn variant. Den usunne varianten inneholder mye tomme kalorier og raske karbohydrater, som gjør at du får et mer ustabilt blodsukker. I og med at den usunne varianten inneholder mye tomme kalorier, er det fare for at man spiser mye mer enn det man egentlig trenger. Den sunne varianten inneholder gode og sunne råvarer, som gjør at du får et mer stabilt blodsukker, du vil føle at du holder deg lenger mett, og du vil få mer energi og overskudd i kroppen. Vi kan vise et lite eksempel med disse to rettene, begge middagsretter, hvor vi ser at det er mye mer fargerikt og fint også på den sunne varianten, og mye mer næring enn det det er i en frossenpizza.